Takk. Kjære ærede nordiske kolleger. Jeg har fått tema tendensen til total buyouts. Opphavsmannens krav til rimelig vederlag, avtalelisenser og konkurranselovstiftning. Og det skal jeg forsøke å si noenlunde fornuftig om på løpet av 12 minutter. La meg først si hvordan jeg forstår uttrykket total buyouts. Med det forstår jeg at en virksomhet som kommersialiserer åndsverk, for eksempel et forlag eller en produsent av dramaserier for TV, i sin avtale med opphavsmennene, kunstnerne, får overført tilnærmet alle rettigheter til de åndsverk som skal utnyttes, også eksklusive rettigheter til utnyttelsesmåter som virksomheten ikke har umiddelbare planer om å benytte. Vederlaget for dette kan fastsettes som en engangssum, men kan også være utbetaling av vederlag over tid, avhengig av brukens omfang, type royalty, men poenget at det fastsatt på forhånd, og noenlunde bestemt. Opphavsmennene kan ikke forhandle seg til høyere satser ved å nekte å gi samtykke til ny bruk. For det samtykke har de allerede uenkallig gitt. Og dermed så behøver ikke kjøperen forholde seg til en forvaltningsorganisasjon senere ved når den nye bruken blir aktuell. For erververen gir jo dette forutsigbarhet. Han vet hva verket koster. Om publikums brukervaner skulle endre seg, publikum vil strømme verket fra nettet fremfor å se det på TV, så kan man være sikker på at man har ikke betalt for rettigheter som ikke lenger er noe verdt, og samtidig måtte betale for, på nytt for en ny utnyttelsesmåte. Det gjør lettere å avgjøre om man vil investere i verket eller ikke. På den andre side så innebærer jo en slik total buyout at opphavsmennene mister en rett som åndsverkloven legger opp til at skal være grunnlaget for deres levebrød, nemlig retten til å si nei til en ny utnyttelse og muligheten for å forhandle seg til et vederlag på det grunnlag. Det ligger i dag titlen jeg har fått at det skal være en økende tendens til dette. Det har jeg ikke foretatt noen empirisk undersøkelse av, men jeg skal da gi i det følgende noen eksempler på hvordan dette har vært diskutert og forhandlet om og vært gjenstand for konflikt i Norge på det audiovisuelle området i den senere tid. Jeg har i løpet av vårt opphold her snakket litt med nordiske kolleger og har fått inntrykk av at det er ikke så stor konflikt i andre land. I Danmark elsker de alle hverandre, har vi nettopp hørt. Så dere får ta dette, kanskje dette da bare et litt sånn særnorsk greie. Så, men da kan det kanskje forhåpentligvis tenke litt på, er det en fare for at vi kan få samme konflikter, eller er det ikke det? I så fall hadde det vært fint å høre, hvorfor blir det ikke konflikt hos dere? Hva er det vi gjør feil oppe hos oss? Jeg skal si da også litt om hvordan dette utfordrer eksisterende ordninger med kollektiv forvaltning, og hvordan konkurranserett og avtalelisensen trekkes inn i dette her. Jeg vil begynne med en liten historisk visitt. Hadde jeg hatt bedre tid, skulle jeg nå spilt litt musikk for dere. Det har jeg ikke. Vi får nøye oss med dette bildet. Det av den norske komponisten Christian Sinding. Han skrev i 1896 et pianostykke som heter Frühlingsrauschen. Og han solgte det, en total buyout, til det tyske forlaget Peters for 200 mark, 180 kroner. På den tiden ble musikkverk utnyttet på den tiden, på den måten at man solgte noter. Og for det var 180 kroner kanskje ikke så verst pris. Noen år senere kom radioen. I perioder i mellomkrigstiden var Frühlingsrauschen verdens mest spilte pianostykke. Ikke Norge, ikke i Norden, kjempepopulært i USA. Og da blir jo 180 kroner litt grann smått. I dagens verdi er det ca. 13 000, høres jo litt mer ut, men Paul McCartney har vel fått litt grann mer for yesterday, for å si det på den måten.
At vi fikk radioen bidro også da til at vi fikk rettighetshaverorganisasjonen Tono I 1928. Og Tono har jo da innført en standard modell vedlag for kringkastingsforetak. Det skal gå 2/3 til komponisten, 1/3 til forlaget. Og det mitt inntrykk at dette har forlagene akseptert. Ingen har villet påberope seg eventuelle tidligere avtaler hvor komponisten har gitt fra seg alle rettigheter. Skulle noen gjøre det, så det vel en ganske stor fare for at en slik avtale vil bli satt til side I medhold av avtalelovens 36. Et uttrykk for det har dansk høyesterett gitt I den kjente saken fra 2002 om et verk av Sindings danske kollega Jakob Gade, som jo I senere tid blitt enda mer kjent og spilt, nemlig Tango Jalousi. Hvor høyesterett sa at fravikelser av sedvanlige fordelingsnøkler eller av nøkler som avtalt mellom de relevante organisasjoner, vil kunne tilsidesettes I medføre avtaleloven 36, med mindre de rimelig begrunnet og kjennelige for partene I det enkelte tilfellet. Hva illustrerer så disse gamle musikksakene? For det første, total buyouts, det ikke noe nytt fenomen. For det andre, så det nye utnyttelsesmåter muliggjort ved en teknologisk utvikling kan skape ubalanse I eksisterende avtaleforhold. Og for det tredje, kollektive forvaltningsorganisasjoner spiller en viktig rolle I å vareta opphavsmennes interesse. Men så har jeg lyst til å legge til at det følger ikke av det automatisk at de total buyouts som enkelte produsenter ønsker seg I dag urimelige. Det kan I hvert fall føres argumenter for noe annet. Det betydelig større investeringer de gjennomfører I en moderne TV-produksjon enn Peter gjorde I å trykke opp noen noter. Og notesalget Peters hadde beregnet inntekt på gikk vel ikke nedenom ved at frilingsrasjen også ble spilt på radio. I dag kan man vel kanskje hevde at det større risiko for at de nye utnyttelsesformer helt fortrenger de gamle, slik at en rett på å utnytte den gamle rettighet skaper større risiko for at selskapene ikke får igjen sine investeringer. Ok, det var musikkområdet. Altså, der har vi hatt et samspill mellom individuelle avtaler, forlagsavtalen, platekontrakten og kollektivt vederlag. Det har vi også for forfattere, og jeg skal gå rett på de audiovisuelle produksjoner. Der har man jo bidragsyterne, skuespillere, manusforfattere, regissører og så videre, har jo hatt en individuell avtale med en produsent, basert gjerne på en normal kontrakt, fremforhandlet av deres fagforeninger og produsentforening. Men vi har I tillegg hatt kollektive ordninger, gjerne på basis av en avtalelisens, og den økonomisk viktigste har jo vært avtalelisensen for videresending etter åndsverklovens paragraf 34, som forvaltes av Norvako, som I 2015 samlet inn 250 millioner kroner for videresendingen til fordeling. Men så det nye tider. For det første så det jo det at altså, yngre publikum ser jo ikke lenger på TV. Inntektene faller, og det gjør jo forhandlingsklima generelt surere. Og så har vi fått denne GET-dommen, som allerede har vært omtalt. Og jeg kan ikke gå inn I den I detalj, men det den da altså sier at slik kabeldistribusjon, som de fleste kabelselskaper faktisk driver med I dag, det ikke videresending etter den bestemmelsen. Det betyr, paragraf 34 var jo spesiell på den måten at for videresending påla den kollektiv forvaltning. Du kunne ikke klarere den individuelt. Nå har altså høyesterett sagt, det som kabelselskapene vanlige de gjør ikke lenger videresending. Det må ikke klareres kollektivt. Det kan gjøre det, men det må ikke. Og da tingene kommet I spill. Produsentene vil få dette klarert individuelt. Mange aktører på rettighetshaversiden vil fortsatt ha en kollektiv klarering. Og en måte å gjøre det etter da en avtale som Skuespillerforbundet har fått, hvor med produsentforeningen Virke, hvor utgangspunktet at ja, skuespilleren overdrar rettighetene til
sine producenter, men så det da unntak. Disse rettigheter overdras ikke av rettigheter I produksjonen som omfattes av anvendelsesområdet til åndsverkens spesifikke avtalelisensbestemmelser. Da skal det altså løftes ut av det individuelle og over til det kollektive. Og her peker man på den generelle avtalelisens, og vi fikk jo nettopp også høre før pausen at det skal komme en egen avtalelisens om audiovisuelle produksjoner I Norge, som denne siden av konflikten selvfølgelig ivrer meget for. Men på toppen av det har man jo da punkt B, som jo da sier at uansett avtalelisens, så skal det jo da tredjepartsdistribusjon, for eksempel TV-kanalpakker, som jo I den praksis TV distribueres på I dag, også holdes utenfor det som individuelt klarert, og det skal klareres kollektivt. Nye intense forhandlinger. NRK har derimot I sin avtale med Dramatikerforbundet fått gjennomslag, I hvert fall en midlertidig ordning, for noe som ligner mer på en total buyout for deres produksjoner. Det sterke, tøffe forhandlinger som pågår, og det ikke bare, holdt på å si, vanlige forhandlinger, også rettslige argumenter brukes. Ikke minst konkurransrettslige. For fra kjøpersiden, hvis jeg kan bruke det uttrykket, blir det nå hevdet at forsøk på å presse frem kollektiv forvaltning, det et kartell, det et ulovlig prissamarbeid. Dette reiser veldig vanskelige spørsmål som jeg ikke har tid til å gå inn på, men det handler jo blant annet om rekkevidden av dette såkalte Albany-unntaket, som unntar avtaler om arbeids- og ansettelsesvilkår fra konkurranserettens domene, for å si det sånn. Kan det anvendes på noen av disse avtalene, eller kan det ikke? Og det også spørsmål om altså, I hvilken grad holdt på å si, svake parter som skuespillere, altså at de går sammen, I hvilken grad kan det på en måte være legitimt etter konkurranseretten. Det finnes noen uttalser I gamle EU-dommer som kan tas til inntekt for det. Avtalelisens, det jo tema for hele dette møtet. Spiller det noen rolle I de som prosesser som pågår? Ja. Vi så jo med det eksempelet fra Skuespillerforbundets avtale, det også slike andre avtaler, at dersom en utnyttelse kan dekkes av en avtalelisensordning, så vil man ha at den skal løftes ut av det som individuelt forhandlet og klareres kollektivt. Og hittil har man da pekt på den generelle avtalelisensen, men nå det altså da forslag om ny generell eller audiovisuell avtalelisens I paragraf 57. Etter mitt skjønn, dette betenkelig? Jeg er absolutt tilhenger av at opphavsmenn organiserer seg. Men ved å koble til avtalelisensordningen, som egentlig gjelder forholdet til utenforstående rettighetshavere, så setter du blant annet denne forutsetningen om at avtalelisens brukes der individuell klarering praktisk eller umulig på strekk. Så, og I dette her, så har vi da forslaget til ny åndsverklov. Og paragraf 71 I forslaget, som da fra departementets side, så vidt jeg har forstått, bare et forsøk på å kodifisere det som allerede var gjeldende rett om overgang av rettigheter I arbeidsforhold, ble av rettighetshaversiden oppfattet som et forsøk på å sperre for deres forsøk på å løfte ting ut I kollektiv klarering. Og utløste voldsomme reaksjoner. Hvis man leste norske aviser i våres, så leste man dette. Kunstneropprør mot ny lov tar penger fra kunstnerne. Kulturminister Helleland vil beskytte næringsinteresser, ikke kunst. Ny åndsverklov, kunsten sponser bedriften. Den sterkestes rett. Så nå, på grunn av dette, altså hele loven lagt på is. Jeg skal slutte, og det nærliggende og ty til litt
god, traditionell, nordisk pessimisme. Det går åt skogen. Det strid mellom alle våre, I hele vår kultursektor. Vi får ikke ny åndsverklov. Vinteren står for døren. Gi meg brennvin. Nei, jeg har ikke vært med I forhandlingene, hvis jeg skal avslutte, så dette bare blikk fra utsiden. Partene forsøker sikkert å komme alt de kan til å komme til enighet. Men jeg tror som sagt, altså dette bør løses som en interessekamp på de måter, og jeg tror dette å koble det til avtalelisensordningen blir fort et forvirrende feilspor. Og så tror jeg at kanskje en feil som har vært gjort I Norge at det ikke har vært undersøkt ordentlig hvordan det inntektsstrømmene faktisk går I den audiovisuelle sektor. Og vi hørte I går om at det var dansk utredningsarbeide på gang om den slags og finansiering av audiovisuelle produksjoner. Og det blir veldig spennende å se hva som står der, og kanskje kunne man gjøre noe tilsvarende I Norge. Takk for oppmerksomheten.